KONGEN-TV presenterer kongen på tur I skogen. Hurry! I dag ska jag på tur. Ja. They're coming! They're coming!
creepy. Sir, daddy and girl, get my girl. So fiend. Oh, you're gonna need it. Yes, Where's it? Så takk for at du så denne episoden, og like den, og melde på. Og så kommer det en sasjonepisode vår i neste dag.